Jeg er på vei til Lillestrøm for å møte rappartist Stella Mwangi. Hun kom fra Kenya til Norge tidlig på 90-tallet. Og jeg vet at Gud og tro alltid har vært viktig i den familiens liv. Men jeg vil også snakke med henne om hva som skjedde da klippene i livet hennes forsvant. Jeg er litt usikker på om jeg har kommet riktig. En litt sliten oppgang i en firmannsbolig på Lillestrøm passer liksom ikke for en Grand Prix-stjerne. Men det ser riktig ut på dørskiltet. Hei! Hei! Det er deg som er Stella. Ja, det er det. Nei, det har kommet feil. Sorry, da. Hei, hyggelig. Egil Svartal heter jeg. Så hyggelig å se deg, da. Hyggelig, ja. Du hadde ventet meg et kjempesvært hår. Ja, du, nå er det nye tider. Det er det, altså. Ja, nye tider nå. Ja, jeg tok av meg mitt, ja. Ja, jeg ser det. Stella Mwangi er en ekte multikunstner. Hun skriver låter, komponerer musikk, er skuespiller og rappartist. Stella har gjort suksess som artist i flere afrikanske land. Men allemannseie her hjemme ble hun først da hun overlegent vant den norske Grand Prix-finalen med sangen Haba Haba i 2011. Siden har Stella også bevist sine danseferdigheter i Skal vi danse. I dag skal vi bli litt bedre kjent med jenta som kom til Norge som femåring fra en liten landsby i Kenya, og som har drevet med musikk i en eller annen form siden hun var bitte liten. Så tenker jeg sånn at dette er her du er, der hvor du begynte. Mm. Ja. Og her er der du er nå. Og så tenker jeg, din troshistorie, hvordan skulle den se ut? Dette er fødsel, ikke sant? Så selvfølgelig er jo det veldig bra. Det er jo veldig bra. Gikk rett opp. Gikk rett opp. A star is born. A star is born, yes. Skal du bare fortsette ut her? Ja, men... Du kom deg nedpå igjen? Ja, jeg lander nedpå igjen. Og dette her gjør jeg veldig når jeg er 8 år. Da begynner jeg å lure på ting. Jeg kom til Norge da jeg var 5 år, men da jeg på en måte begynte å være liksom 7-8 år, da mine foreldre liksom satt oss ned og forklarte, ok, vi er kenyanere, men vi bor i Norge. Vi skal prøve å være så norske som mulig. Vi må ikke glemme hvor vi kommer fra. Så hvordan vi lærte oss morsmålet vårt, var via musikk. Min pappa var veldig glad i å lære, men lære gjennom musikken da, ikke sant? Nettopp. Jeg er oppvokst i Eidsvoll, så jeg alltid følte meg som en sånn, you know, the black sheep da, ikke sant? Følte meg litt sånn utilpassende noen ganger. Så musikken for meg var liksom en redning til at I belong somewhere, at jeg tilhører et sted. Var det hudfarven som gjorde det et svart får på Eidsvoll? Eller var det annerledesheten? Var det det som var inni deg, eller det som var utenpå? Utenpå. Det som var utenpå. Og det var det faktisk min pappa sa til meg, for han begynte å se liksom at jeg begynte å være litt sånn tenkende da, ikke sant? Sa han til meg at det beste måten å uttrykke dine følelser er via musikk. Stella ønsker at vi skal reise til Eidsvoll, en snau times biltur fra Lillestrøm. Det var dit familien kom etter flukten fra Kenya. Du, når dere kom til Norge, ja. Da kom, hadde dere status som flyktninger? Politiske flyktninger. Det er forskjell på flyktninger og politiske flyktninger. Altså det er ikke det at vi hadde så dårlig i Kenya. Nei. Det var ikke trygt for oss å være der. På grunn av det pappa sto for, og det han kjempet for. Riktig. Mm. Dere kom ikke som en fattig familie? Nei. Nei, altså vi hadde det bra i Kenya. Ja. Ja, vi hadde det bra i Kenya. I begynnelsen var det kjempegøy da, ikke sant? Snø, wow, kan man spise det? Hvordan er det? Så begynner man å merke til at det er veldig kaldt og ukomfortabelt. Men... Hva slags språk snakket dere imellom? Vi pratet kikuyu og engelsk. Kikuyu? Kikuyu, det er morsmålet vårt. Kikuyu. Pappa var veldig streng dette med undervisning. Altså, vi skulle ikke leke dum da, ikke sant?
skulle klare å lære fire språk på en gang. Det var da Kikuyu, som er morsmålet vårt, Swahili, som er nasjonalspråket i Kenya, norsk. Pappa ville ikke at vi skulle bare være sånne folk som bor her og kan ikke prate norsk, eller sånn velge brokken norsk, da. Men overgangen fra Kenya til Norge bød på større utfordringer enn bare temperatur og språkforskjeller for den lille kenyanske jenta. Jeg begynte å merke veldig at jeg var annerledes når jeg begynte på skolen. Det var da jeg merket at, wow, dette er ikke hjemmet mitt, da. Ikke sant? Jeg tilhører ikke her, da. Ble du holdt utenfor, på noen måte? Altså, du kan jo tenke deg det er klart på samme måte som en norsk familie skulle flytte til landsbygden i Kenya, i Maragua, der hvor jeg kommer fra. Selvfølgelig blir det veldig utilpassende. Man føler seg litt sånn ukomfortabel, da. Har du opplevd rasisme? Ja. Rasisme, diskriminering, mobbing, alt det har jeg gjennomgått. Ja, for nå kan du se skiltet Eidsvoll. Her er vi Eidsvoll, vet du. Her er vi Eidsvoll. Vi kommer til Eidsvoll, og skolen Stella gikk på som liten. Det er så hyggelig. Takk, altså. I dag er hun en helt. Men sånn var det ikke når hun kom hit første gangen. For det var her hun begynte å forstå at hun er annerledes. Gikk du gråten herfra? Var det dager hvor du... Ja, det var da... Ja, det var jo dager hvor jeg følte meg veldig lei meg. Gikk hjemmefra og bare hadde ikke lyst til å komme tilbake. Jeg kan fortelle deg en episode, altså bare at du skal skjønne bildet. Når jeg begynte på første klasse her, så var det sånn at vi skulle få fadder. Yeah. Ikke sant? Fra sjette klasse. Riktig. Ikke sant? Ja, ja. Så skulle passe på dere og følge dere opp litt. Riktig. De skulle plukke litt sånn fadderbarn, da. Og så var det ingen som ville plukke meg. Ok? Og til slutt så måtte Ive tvinge noen lærer. To jenter, ja, læreren, at liksom, okay, nå må dere ta Stella. Så husker jeg at når ringeklokka ringte for friminutt, da, jeg var jo så glad. Jeg husker jeg var så glad for å få fadder, men jeg skjønte jo, jeg satt jo der og så at okay, det er ingen som vil ha meg. Det er på grunn av at jeg er fra Afrika. Og jeg ser ikke ut som alle de andre, jeg vet det derfor. Og så husker jeg at friminutten, så løp alle barna ut med fadderne deres. Men så løp fadderne mine, det var to jenter, og bare løp. Og jeg trodde de lekte, så jeg løp etter dem. Så husker jeg at de sa, æsj, hun kommer. Hvordan tror du... Jeg vet. Jeg liker ikke å prate om sånne ting som dette her. Det er så vondt. Jeg tror jo, hvis jeg får lov å tro noe på det, Stella, så tror jeg at ved å våge å nærme deg denne sårbarheten i trygge omgivelser, hvor ingen vil skade deg, og ingen vil såre deg, ikke sant? Men som vil deg vel, så blir du mye... Da blir ikke du mer sårbar, men du blir mindre sårbar. Tenker jeg.
Som de fleste afrikanere har Stella fått med seg troen på Gud hjemmefra. Derfor var det naturlig for familien å oppsøke den lokale kirka, men også det ble en brå overgang for Stella. Var du her bare en gang, eller? Jeg var jo her nok flere ganger med klassen. Du kom dere hit på gudstjeneste hele familien, forstår ja. jeg? Ja. Etter hva jeg skjønner at besteforeldrene dine farfar. Var veldig kristne. De er kristne. Er du med de i kirka? Nei, i Kenya er det. Ja, da er du med dem i kirka deres? Ja, det er dem. Er det veldig likt norsk kirke, eller? Der står de og synger og danser og klapper og ikke sant? Praise God. Det må være forferdelig for deg å havne i en norsk kirke. Hva? Du må jo tro du har kommet til en begravelse hele tiden. Ja. Det var det jeg la merke til her i Norge. Og det er også kanskje derfor vi ikke dro så veldig mye til kirken når vi bodde i Eidsvoll. Det var pappa som sa han bare snudde til oss. Han bare, la oss gå. Dette her er ikke noe for oss. Men pappa var veldig. Pappa kunne stå frem og si hva som helst. Jeg tror kanskje han nevnte til pastor nå at det, og så pratet han engelsk. How about you try to make it, you know, play den orgelen litt mer fortere? Husker jeg pastor bare? Det er ikke sånn vi gjør det. Pappa var en rebel, altså. Han kunne si hva som helst. Han syntes det var tregt. Ja, han syntes det var veldig tregt. Veldig tregt. Men det husker jeg, så det var siste gangen. Det er rett og slett kulturkrasj. Det er kulturkrasj. Ja, så det ble ikke noe fest? Det ble ikke noe fest. Det ble ikke det, altså. Og fatteren, han syntes at... Pappa syntes dette var veldig kjedelig, og han prøvde, og han sa faktisk ifra. Men dette her var ikke populært, så da husker jeg pappa sa... Det er mer at vi har dette hjemme. Sett på noe på Mali, så videre gudstjeneste, sa han. Men for Stella ble ikke troen borte etter møte med den norske kirka. Snarere tvert i bordet. Men så sa søstra til mamma, hun som flyttet til Norge. Hun sa til meg at... For hun var veldig troende da, ikke sant? Så, mer enn det du var vant til, ellers med mor og far. Ja. Mye mer. Altså, hun var ordentlig, deep kristen da. Ja vel. Ja, det var hun. Var det en gang hun sa, Stella, har du noen gang lest Bibelen? Hun fikk meg til å skjønne at jeg kan fortsette å få hjelp da, fra Gud. Så da sa jeg til henne at, ok, hvordan er det blir det liksom? For allerede visste jeg at jeg hadde Gud inni meg, men nå... Nå får jeg på en måte en helt annen, eller en dypere lecture på dette her, da. Da sa hun, det er bare å si at du tror på Gud, og du tror på Jesus. Og jeg bare, ok, let's do this, liksom. Og da måtte jeg bare gjenta at jeg tror at Jesus er sønnen av Gud, og... Ikke sant? Veldig fint. Og det gikk liksom... Var du hjemme? Var du under kirke? Ja, jeg var hjemme. Du var hjemme? Ja, henne. Da er jeg blitt frelst, og da går det veldig opp. Og så begynner jeg liksom å se lyset i ting, da. Og så begynner jeg å føle at det er normalt å tro på det unaturlige. For Stella har faren vært hennes viktigste støttespiller, mentor og hennes største forbilde. Inntil januar 2012. Hvor går vi nå? Nå er vi på Dovregården. Det er her hvor jeg har studio. Så her jeg har skriverommet mitt. Og så har vi da det proffe studioet med mine produsenter, Big City. Men de bygger om i studiet deres. Så dere kan i hvert fall se hvor jeg skriver låtene mine. Hvor jeg spiller inn demosangene. Og her kan du gå på pole dance, da. Jeg har alltid sett etter et sånt sted. Ja! Nå fant du det. Det er her, altså. Det er her. Her. Så fint, da.
Her jeg holder til. Priser. Jeg tar av meg, er det greit? Ja, du bare tar deg, dette må se av. Her er det vel ikke noe pulverkaffe, eller? Her er det ikke noe pulverkaffe. Men her er den hellige trommen til pappaen min. Den her har han alltid tatt med seg. Overalt. Det har han. Jeg hører at du snakker mye om faren din. Jeg har alltid pratet mye om pappa. Du har alltid gjort det. Det er han som liksom er den. Ja, ja, i alle intervjuer. Det har jeg alltid gjort. Ordentlig pappa-jente. Ja, jeg har vært ordentlig pappa-jente. Jeg har alltid vært det. Det er bare 3 måneder siden norske TV-serie fikk se Jeff Mangi på dansegulvet i Skal vi danse, der Stella var med i høst etter at hun ble kjent fra Melodi Grand Prix. Med Stella som flau tilskuer viste den stolte faren hvordan han danset for datteren da hun vokste opp. For Stella har faren vært hennes viktigste støttespiller, mentor og hennes største forbilde. Inntil januar i 2012. I desember 2011 så var jeg i Kenya, og jeg skulle egentlig komme tilbake til jul, men så fikk jeg noen konserter på 25. desember i Kenya. Så da fikk jeg ikke vært hjemme her i jul, og da husker jeg at det, i desember så angret jeg på det. Altså jeg bare tenkte, om jeg hadde egentlig lyst til å være hjemme. Altså jeg vet ikke hvorfor, men altså jeg på en måte hadde lyst til å være hjemme her i Norge med mamma og pappa og liksom og søskene mine og på en måte bare chilleren. Ikke sant? Men så måtte jeg være på konsert. Det var en velsignelse, ja, altså kjempefint. Så kom jeg tilbake her i januar. Og så husker jeg at jeg pratet litt med pappa. Og så, boom. Og så da, altså jeg kunne ønske jeg kunne tegne den mye lengre ned. Nå er det faderens ulykke. Det er pappas ulykke. Når pappa ble borte, han ble borte 31. januar. I 6 måneder så var jeg bare, det var liksom, jeg var sånn, altså jeg var her, men jeg var egentlig ikke her. Jeg hadde fått med meg hva som har skjedd, og jeg prøvde liksom å gå videre med livet mitt. Men jeg var så, jeg trengte svar. Nå mer enn noe annet. Jeg sa til Gud, nå må du gi meg svar. Jeg orker ikke dette her noe mer, at jeg må bare tro og så liksom, og bare vente. Altså, nei, nå må du gi meg svar. Først og fremst har jeg mistet pappa. Jeg kan ikke forstå det. That's it. Så var det en gang jeg skulle inn i studiorommet mitt. Det var i august. Jeg merker at jeg får en sånn... Det er en stemme, eller annet sånn, jeg bare kjenner energien til pappa. Og så føler jeg at pappa bare sier at jeg, ikke, ja, nå er jeg her. Og så satte jeg meg ned på stolen min, og så bare hører jeg, det var så merkelig. Jeg hører vinger, det er en fugl som hadde kommet inn i studiorommet mitt. Og jeg bare snur meg, jeg bare bort da. Hva er det som skjer? Her var den. Oi. Den sto her. Og som du kan også se, jeg har ikke tørket fuglebæsjen. Det var det? Ja. Det er sant? Den duen var så peaceful. Den var veldig fredfull. Den bare satt og så på meg, og den så på meg, og den så på meg. Og jeg følte som jeg fikk prate med pappa, og jeg fikk prate med Gud. Jeg fikk endelig fått et tegn på at Gud finnes, og på at pappa fortsatt lever. Tenker du at det er en slags Guds nærvær? Altså, noen ganger så får vi en opplevelse av at nå... Jeg fikk den. Det var ubeskrivelig magic. Det var magisk. Det var Gud, det var pappa, og det var at the spirit never dies. Kroppen dør, men ikke the soul. Og det var det jeg fikk svar på, og det var det jeg trengte for å komme meg videre. Mm. Kommuniserte du med... Veldig. Det du gjorde? Veldig. Snakket, sa alt jeg følte. Alt. Og så forstod jeg at det var lenge. Lenge. Det var fra, jeg kom her 9 til 11. 11 så tenkte jeg, ok, nå. Nå må jeg hjem. Ja.
Og den dua satt stille. Åh, den satt helt stille. Jeg følte at jeg så endelig pappa gå. Jeg følte at Gud ga meg det tegnet at nå har jeg fått sett det. Og etter den dagen der har jeg vært in peace. Ja, jeg har vært in peace, så etter det så har det gått opp. Det har gått opp, og nå er vi 2013, og det går fortsatt opp. Og fortsatt opp. Fordi nå har jeg har klart det unaturlige, og det er å finne roen og gleden selv når pappa ikke er her. Det er det vanskeligste jeg noen gang har gjort. Men også det fineste.